Men du kan være alt fra leder i forskjellige bedrifter. Du kan være prosjektleder gjennom en designprosess eller utviklingsprosess. Du kan være med fra tenkefasen til salg og markedsføring. Det er ganske mye forskjellig du kan gjøre når du kommer ut av det. Vi lærer mye om design. Så første året når vi hadde veldig mye tegning, så lærer vi mye om materialer, produksjonsmetoder, og så har vi masse ledelsefag, markedsføring, merkevarebygging. Og det passer veldig bra i lag, for vi jobber mye med utvikling av produkter, og da kommer ledelse inn, fordi du må kunne markedsføre de produktene du designer og utvikler. Kunne markedsføre dem, og du skal kunne være prosjektleder for prosjektene som utvikler de forskjellige produktene. Det henger ganske hand i hand. Det studiet her passer til folk som er kreative, men også har en liten leder i seg. Du lærer veldig mye ut av det, og en fordel at du liker å tegne, liker å utvikle. Så er du en kreativ og innovativ person, så burde du velge den linjen her. Jeg valgte Gjøvik fordi jeg leste mye at det er et veldig bra studiesamfunn her. Lærerne er bra, og skolen har et veldig godt rykte. Studentmiljøet her synes jeg er fantastisk. Liker Gjøvik veldig godt, det er en veldig bra studentby. Såpass liten at det er rolig her, men det skjer enda noe. Min klasse er veldig bra. Jeg ble veldig overrasket over å møte en så åpen og herlig gjeng som jeg fikk gå i klasse med. Vi er en sammenknyttet klasse. Jeg er bestandig i laget.